孩子，ja, ja, ja, ja. Ja, nei, men det er riktig, det er riktig. Det er riktig. Jenny? Ja, bare vent litt. Du er keeper. Stå i mål. Nei, jeg vet ikke, men jeg skal sjekke. Ja, nå da! Hei, ja, flott, du vil stå i mål da, Jenny! Det er strålende. Bare fortsett med det. Jeg er nødt for å bare svare på den telefonen her, ja. Ja, så bare fortsett, ballen, dere. Ja, det er riktig. Ja, ja. Jenny, skjerp da! Sa jeg det to ganger? Hallo, du! Var det i dag, det? Ja, ja, ja. Men skal bare bli ferdig med treninga. Du vet, det er tirsdag i dag, vet du. Helvete.